Ja. Vi er i gang. Hva gjør du, Odin? Odin, Petter. Nei, du. Er det? Odin. Nå er jeg på toppen av... Fuck. Hæ? Det som skjer nå er at jeg og Petter, vi ser ingenting hva som foregår foreløpig, siden vi driver og knoter med noe teknisk. Så vi prøver bare å ta opp en episode bare for å få litt fortgang i ting. Så ja. Odin ser på, og vi ser det 2-3 sekunder etterpå. På PC-skjermen, men ikke på prosjektoren. Ja. Nei, det som skjer nå er at jeg står oppå et fucking huge tre. Ikke det aller hugeste tre, men et semi-huge tre. I Hub World, i Windlands, og jeg skal til å hoppe ned, og det er 2 måneder siden siste gang jeg prøvde Windlands, og jeg har allerede begynt å pisse på meg bare å hoppe et vanlig hopp. Men vet du hvordan verden du skal til da? Du skal rett gjennom trær her, okay, så jeg skal inn. Du skal til sånn level 2. Ja. Så jeg gruer meg litt til å hoppe ned, men jeg har tenkt å gjøre det lel. Så kanskje jeg holder igjen igjen, fordi ellers så tror jeg drit på meg. Du vet. Jeg kan holde deg på knæ hvis det går greit. Ja, så holder jeg på knæ ditt. Ok, 3, 2, 1. Jeg gleder! Å fy faen! Der var vi. Det var weird shit. Å sitte og holde deg på knæet mens du gikk. Det var totally, totally weird. Weird shit going on. Det var jævlig rart faktisk. Ja. Ok, nå sitter vi og holder Odin på knæren mens han roper høyt. Dere sitter basically... Jeg driver og er... Skikkelig Indiana Jones på steroider, mens dere sitter to litt skjeggete mannfolk og held på knærne til en fyr med en kontroller og headset i en loftstue og køke. Altså, jeg føler på en måte at Odin hopper rundt og er sånn Indiana Jones-dude, mens jeg og Rasmus er de to Muppets-kommentatorene som bare sitter og kikker på og kommenterer. Det er i hvert fall en snål aften. Så her Rasmus er høyt oppe på balkongen og bare, det er Odin, jo. Ja. Det er flere av en sånn. Det er didgeridoo-duoen, ja. Didgeridoo-en. Jeg kommer for øvrig sikkert etter sånn et par minutter nå til å bare eksplodere i irritasjonen, fordi jeg ikke får koblet opp her i grønnen. Ja. Ja. For det er jo ikke noe lyd, eller? Nei. Altså, dritten her er jo det at, det er ikke noe gære, liksom. Alt er koblet riktig. Det er bare det at når det er så mye ting, så... Vil ikke prosjektoren eller receiveren høre etter. Men bare vet ikke at det er noe på inngangen. Det har vært litt spennende å ta av hele Windlands session som her, da. Spennende. Ja, ja. Altså, nytt. Irriterende. Ja, nå forsvinner Rasmus med mikrofonen, så nå høres det sikkert dårlig. Så ikke si noe viktig nå, Rasmus. Jeg må stå for det. Boink. Aha, det var en liten luring som prøvde å lure seg bakom lurehjørnet her. Det får jeg ikke lade. Det er så rart, fordi at jeg hører Odin sin reaksjon, og så skjer det sånn 2-3 sekunder etterpå på den PC-skjermen. Ja. For dem som ikke skjønner det, så har vi liksom... Vi ser det PC-en tar opp, men det har litt delay på seg. Så vi ser ikke på prosjektorskjermen. Og det er litt trist. Men jeg kan leve med det, liksom. Men, Det er et liv hver dag. Det er irriterende, for Rasmus driver jo å plugge inn og ut alle ting han kan uten å fucke opp opptaket nå. Det er ikke alt jeg kan koble fra, liksom. Nei, jeg vet. Du kan ikke koble inn det som går i Elgato. Det er Elgato. Men det som går ut fra Elgato kan jo rive ut så mye du vil, men... Nå er jeg på mikken til Petter. Hei. Nå er den ikke på mikken min lenger. How shall I complete this quest? Eller må jeg bli dubb? Åja, du gjør... Rasmus er smart. Håper vi. Ja da. Åh, nå! Hva faen gjør jeg nå? Shit. Jeg må basically leap og fate opp dit. Åh, shit. Ok, here goes nothing. Here goes sjokoladeboll. Go sjokoladeboll. Go sjokoladeboll. It's your birthday. We're gonna party like it's your delicato. Nei! Det var da synd, ja. Nei. Du spoilet det for meg, Odin. Du sa nei før jeg så at du datt ned. Det var bedritent gjort av meg. Unnskyld, Petter. Du må vite at jeg er 3 sekunder etter deg i det jeg ser. Neida.
Det går bra. Men nå er jeg jo basically død. For noe er feeling, basically. Rasmus, hvis du skulle beskrive følelsene dine akkurat nå med ett ord, hva ville det ordet vært? Åh! Ok. Det er den følelsen kjenner jeg. Ja, det, vi skulle egentlig hatt sånn cam i rommet her nå, bare for å se hva Rasmus styrer med mens Odin sitter og spiller. Ja. For det er to forskjellige verdener som foregår rundt meg nå. Oi, oi, Rasmus slår hodet sitt i taket. Det er, godt, det er et godt tegn. Ja, det, da vet han alltid. Da er det alltid. Progress. Ja. Hvorfor virker ikke det her nå? Fordi at jeg tror problemet er før Elgatoen, dessverre. Så han vil si at vi ikke får gjort noe med det før etter episoden. Jeg lurer på om vi klarer å synge den der så bra at vi får copyright infringement på det etter hvert. Det gjør vi sikkert. Du tror det? Ja. Han er Smooth McGroove, hvis du vet hva det er. Nei. Han er en sånn YouTuber-dude som sier og synger samme nesten. Han har fått copyright infringement fordi at han sang det for bra. Jeg gjorde det? Ja. Fanns det god? Mm. Jeg følte den sånn at han bare... Ok, så jeg ga opp det. Du gjorde det? Ja. Ja. Jeg tror problemet ligger før en gato. Ja, altså vanligvis så pleier jo receiveren å skjønne det at det kommer noe inn i seg. Og i hvert fall den TV-en borti... Så... Det var en veldig fin formulering. Mm. Ja. De fleste skjønner at noe kommer inn i seg. Det merkes som regel, altså. Pleier å gjøre det. Det er derfor gutta ikke kan fake orgasmen like enkelt som jenta, fordi at... Det er oss, så kommer det noe fysisk sprutende ut, for å si det sånn. Hysj med deg. Og det kjenner. Og den TV-en borti hjørnet der, den pleier hvertfall. Just to see. Og merk det, når du stopper en gang. Så da tror jeg faktisk rett og slett at Delgatoen bare ikke har noe output for øyeblikket. Delgato. Så da... Da blir det å gjøre ferdig episoden her, og så får Rasmus slite litt mer, og så får vi se hva som skjer. Ja. Ja. Så nå får vi nyte det her 3 sekunder etterpå. Du må ha kommet deg til checkpointet, gutt. Vi har da vært her for lenge siden. Hæ? Har vi det? Ja. Jeg tror jeg avsluttet forrige episode, sånn langt borti. Åja, men jeg har fått ikke en ny sånn nettkommerbrikke. Ja. Har jeg ikke. Ikke si at jeg driver dank. Odin, du driver dank. Du gjør det. Jeg driver dank, det gjør jeg. Mm. Absolutt. Se, mamma. Det er flygende skinke. Det her, altså jeg synes eleven her minner meg om... Slapp av gutt, det er bare Odin. Minner meg om Kingdom Hearts. Mm-hmm. Kingdom Hearts? Ja. Det er Disney... Disney Final Fantasy-spiller, ja. Det minner meg om det. Er det et kongedømme som heter Hearts i dag? Jo. That's the point, kind of. Det er ikke Hearts fra et kingdom. Nei. Det er Kingdom Hearts. Mm. Som er hjerte... Så det kunne egentlig vært The Kingdom of Hearts. Og så bare japanifiserte dem. På samme måte som de gjør med Attack on Titan. Ja, det, ja. Du angriper ikke Titan i Attack on Titan, liksom. Det er dem som... Ja. Nei, Titans Attack kunne jeg hette. Mm. Attack of the Titan, liksom. Ja, det var godt om. Attack of the Titans, det har vært beste titlen. Ja. Men det hadde vært too mainstream. Mhm. Mhm. You know that girl. You know that That's girl. That's right, boy. Yeah, boy. You know girl. That you couldn't call it that, because that would be mainstreaming. Det er jævlig lenge siden vi har tatt opp forrige episode, men jeg tror vi avslutter sånn borti høyke der. Ja, jeg lurer meg at jeg skal bare ta det inn, for jeg gir ut å komme opp dit, ja, på en måte. Han var oppå der? Nei, jeg var ikke oppe der. Ok. Go for it. Fjør greia di. Men i hvert fall i Kingdom Hearts så er det i hvert fall fiendene heter Heartless. Fordi at de har ikke hjerte, og det er sånn, det gjør dem veldig bokstavlig, i og med at de har en hjerteformet hull på brystet. Og så er de helt svart, og så går de rundt og sier... Obviously! Ja, obviously, men... Jeg så han, Some Call Me Johnny på YouTube. Mm? Trivelig type. Han hadde en video om Kingdom Hearts noe nylig. Han holdt ikke på med historien, vel? Jo. Han gjorde det. Tok en relativt kjapp runde gjennom første spillet. Den historien er bare å glemme. For jeg har hørt snakk om det at i Kingdom Hearts 2, der tar jo alt av. Der er det sånn, du har en god versjon, du har en dårlig versjon, du har en nobody-versjon. Som jeg ikke spør meg, jeg vet ikke. Så du har en god versjon, dårlig versjon, nobody-versjon. Og så har du en annen dude som har et annet navn, men som er en fjerde versjon av siste bossen.
Så ja. Det er sånn, why? Hvorfor gjør alt det her mot oss? Det heller med én versjon av hver. Det er nok karakterer å styr på. Og så er jo liksom, hver verden er jo basert på en eller annen Disney-property da, så... Mm. I en verden så ferdig Pirates of the Caribbean, og så ferdig innom... Løvenes konge, ferdig innom Aladdin, ikke sant, sånne ting da. Så er det bosser relatert rundt den propertiesen da. Så vidt jeg har skjønt, så er liksom... Det at du er en Disney-verden har ingenting å si. Nei. Fordi at den verdenen som på en måte er... Det er subplot som ikke har noe å si. Det er subplot som funker som verden da, i spillet. Du må... Sleng deg opp dit, faktisk. Nå, sånn der. Oi! Friskt. Fresh. Men nå var sikkert min vann, reaksjon litt delayed da, fordi at jeg reagerer på noe som har skjedd. Men, altså... Du kunne ha brukt sånn strikkeffekt og spredt opp dit. Kan du? Boing! Går an, ja. Men jeg føler jo at jeg er opp. Det betyr at jeg må stoppe. Opp. Skjønner. Okay. Skjønn nå. Nå dere føler litt dealig, men bare sjekker. Du var litt på kanten der, synes jeg. Jeg var på kanten, ja. Jeg vil si det sånn. Hva er det? Det er sånn, jeg føler nesten at det er lettere for meg å se på fingrene til Odin for å skjønne hva som foregår. Der, ja. Jesus! Oi. Men det var han her, ja. Nei, ofte. Oi, såpass. God. Vi er her, ja. Ok, cool. Dette opptaket her blir tricky å synke opp. Ja, fordi våre reaksjoner er faktisk delayed. Du må høre på lydene til Odin. Ja. De er der de skal være. Mens vi sitter på delay og er litt sånn, oi, når du allerede har dotene, liksom. Eller du kan bare slenge på, du danser, du. Ja, det kan du også gjøre. Bare ha den som, mens Odin spiller. Drit i hva vi sier, liksom. Nei, det kan ikke du, det der går faktisk ikke det. Du er nødt til å bruke strikkeffekt på det, Randi. Jeg vil ikke. Hvor mye har du tatt opp nå? 12 minutter med at Odin ikke kommer seg av. 12 min? Mhm. Men var det noe her da? Ja. Hva er det som er oppe her? Jeg vet ikke. Ok, gi meg en sjanse da. Kanskje det var en brikke? Last chance. It's the last chance to romance to man. Ok, jeg gir opp. Jeg får prøve en gang igjen. Du vet hvordan går det da? Det går bra da. Jeg må få headsetet, ja. Ja. Face du? Nei. Ok. Da må jeg flytte meg. Ok. Hvordan er det å være tilbake i den virkelige verden nå, din? Jeg hater verden. Jeg hater verden. Jeg skulle ønske alt var i Windlands. Jeg har lyst til å leve i Windlands. Som bare i tilfelle nesa de ikke har informert deg om det, så face er faktisk. Jeg tror det, ja. Ja, synes jeg la meg ikke til noe magic going on. Så fint at du liksom stod med revet mot mikrofonen som tar opp alt, da. Så går liksom... Og så begynner jeg å... Ja. Se på hodet til Rasmus, han driver opp rundt som en eller annen, det er veldig stort. Jeg skjønner. Hoi! Oi! Det der går sikkert bra, det. Ja. Hva er det her for noe? Det er ingenting! Det er sikkert noe opp på taket her. Nei. Så jeg driver å hoppe drit lenge for jævlig. Nei, hopper. That sounds like Odin, something. Ups. Merker du det, Odin, at det Rasmus sier... Ikke liksom før det vi ser. Ja. Kom igjen, jeg vil oppå her. Skjer bra. Ja, dette er en ting der. Det er en ting der. Ja, det er det. It's a dings. It's a dings i booms. Woooooooy! Ops. Here we go! Au, boing! Come on. Jeg skulle nesten tro det er mer enn 3 sekunder. Kanskje 4 sekunder. Rett inn i veggen, hadde jeg. Åh! Det er en hoppentott. Det er en hoppentott på taket. Det er en hoppentott. Nå tar det av! Å, TV-en sier at den slår seg av om 60 sekunder. Oi! Nice. Det går bra. Jeg fikk det. Der, ja. Riff. Epic. Ok, hvor skal vi gå nå? Nå skal vi bare ned til der som jeg var i sten. Ned litt til skrå til høyre. Ja, hvor skal vi høyre? Nei. Hva sier timeren du? Nå sier...
timeren 15.01. Åja. Da, når Rasmus roer seg ned, så går det stoppet. Ok. Time to calm down, hører jeg. Sånn, fint. Skal jeg komme til checkpoint først, hvor er det? Ja, gjør det. Her borti. Ok. Fysør den svinger, ass. La det svinge, la det svinge. Rasmus blir kvalm og mister rimelig mye kontroll. Åh, herregud. Jeg skjønner ikke hvorfor dere tåler det. Nei, det går egentlig greit, faktisk. Forløpig også. Ja, jeg bare prøvde det en gang nå, men jeg tør jo ikke å prøve igjen. For jeg har vært jo så bad. Så dårlig. Du har vært så bad, liksom. Jeg har vært så bad boy, ja, der. I'm so bad, yeah. Because I'm bad. I'm bad. Come on. Stemme. Jeg mener, husk at vi prøvde å komme oss... kanskje jeg skulle komme litt inn der... Visste dere at Michael Jackson møtte Trump? For lenge, så... Ja, ja. Altså, jeg husker plassen der. Jeg husker akkurat hva som skjedde der. Trump. Ja, ja. Trumpebassen. Ja, Trumpebassen. Kom fefe, da, det der. Kom fefe. Let it never die. Kom fefe forever. Hva er det for en? Det er det tweeten hans. Ja. Jeg tror det var, altså, han skrev «Despite all the bad media, kom fefe». Så det er sikkert coverage han prøvde å si da, men det var «kom fefe». Yep. Minner litt rart om mora mi som skal skrive koselig i tekstmelding, som skriver «Keys of Leaf». Ja. Ja, du stemmer! Du hadde jo de fantastiske meldingene fra mora di som hørtes ut som var sånn «drunk test». Ja. Åja, nei, det var når vi skulle flytte. Så hadde jeg lagt ut, vi hadde lagt ut en sånn annonse i adressa. Ja, ja, det var det, vet du. Også med nummer, liksom sånn, og litt etter en hybel som er så stor. Og så liksom sånn her, sånn, og så var det en dude som tok kontakt med meg, og han var sånn her, «Hei, jeg er single, fi luft!» Ja. Bla, bla, bla. Vet du, jeg har den her, jeg har den her. Skal vi se da? Ja, den var, det var sprengt, ass. Herregud, hvem er det som skriver sånn her? Ja, du... Her er den, ja. «Hei!» Vet du, og så er det punktum i mellom hvert ord. Ja, så du må legge inn punktum om du sier det. Nå skal jeg si det sånn som det står. Ja. «Hei, jeg klarer ikke å henge med dame, fi luft, jeg single, mann, 53, jobber, har bil, liker friluft, du kan bo, i lag med meg, pæ, Toroms Byåsen, seriøst tekst.» Altså, det står seriøst punktum tekst, det er sånn. Ja, seriøst. Det er sånn tekstfil. Seriøst dot tekst. Seriøst dot tekst. Tilbv. Så, «Hei dame, friluft, jeg er single mann, 53, jobber, har bil, liker friluft. Du kan bo i lag med meg, pæ, Toroms, big assen», står det faktisk. Seriøst tekst. Tilbud. Hvis ikke du snart er på den, så er det noe gære med. Skjønner du? Jeg fikk checkpoint. Da nice. Ringer vi av. Crazy. Kanskje jeg skal ta et par info da? Jeg husker det. Når jeg lest denne meldingen her første gangen, så når jeg kom til seriøst.txt, da datta jeg. Ja. Den tok meg, altså.